Jeg synes at det har vært en flott dag med flotte forelesere. Skolen kan være et positivt verktøy for lærere og for alle myndighetene. Tenk jenta uten språk. Få lov til oss å formidle innholdet fra barnehagehverdagen sin. Gjennom litt animasjon som vi har laget sammen med gruppa si og en pedagog. Under halvparten av amerikanerne tror på evolusjonsteorien. Hvem tror på det? Det var vel det at norskfaget så viktig, og dels var det at læreren skulle få litt skrivetrening selv, men også at de skulle forhåpentligvis bli inspirert til å jobbe med elevenes egne historier, biografiske historier. I dag har jeg snakket om at flerspråklighet ikke flerspråklighet. At det kan være veldig sammensatt og veldig ulikt fra elev til elev, både når det gjelder hvilke språk som inngår i repertoaret, hvilke ferdigheter man har i de ulike språkene sine, og hva man bruker de ulike språkene sine til på ulike arenaer. De som minoritetsspråklige ser vi på skolen også, at de stille når de i klasserommet, men når de får være i små grupper så prater de masse. Men hvordan skal vi få dem til å både bidra, delta og forstå? Det synes jeg Irmelin var super på. Det handlet om hvordan barn tilagner seg språklig kunnskap med begrep, og vi fikk se veldig mange morsomme eksempler. Det var veldig interessant å kunne koble det hun sa med det jeg har hørt fra tidligere studier, men også samtidig hvordan alle foredragene kom sammen til ett.